like stupid som det. De der hvert fall safere da. Bare ikke rett da. Hvor ligger rekorden da, vet du det? Husker ikke. Legends har jeg åpnet for, men jeg husker ikke. Team Wilds, var det det? Crevasse? Nei. Nei, jeg husker faen ikke. Tolar, ikke si det rekordet. Det rekordet? Nei, jeg tror ikke det. Det unnkommen. Da går vi andre veien da. De er off-center de også. Oh my god. Så mange kort er det nå? Tre eller fire. Boomerang, ta kjør. Er det Viren? Vet ikke. Ja, det var det. Ja. Ikke tenk som deg. Jeg fikk jo kort jeg kan bruke. Jeg synes den kul, da.